som fotballspiller så kommer det jo masse forventninger, så klart. Og det handler egentlig om å lære seg å håndtere det. Han arbejder stenhårdt og har også en personlighed, der gør, at han godt ved, hvad der skal til for at blive top professionel fodboldspiller. Han har et rigtig godt mindset. Det var flere klubber som var interessert, så det var egentlig valget om å komme til Nordstrand ganske lett. Og jeg følte det her som en naturlig plass for meg å utvikle meg selv. Den nu netop overståede træningslejr har set rigtig skarp ud og har spillet rigtig mange kampe i U19-rækken og lavet en masse mål. Og nu håber vi, at han kan tage det næste step og også lave en masse mål på seniorplan. TK har gjort mig veldig mye, og han skal have mye æren for, at jeg er her jeg er i dag. Han har givet mig masse råd og sagt masse forskellige av hva jeg trenger å bli bedre på og hva som skal til for å komme inn til Superligaen. Nu har han fått plattformen, altså nu har han haft den her måned hvor han har trenet med de beste spillere vi har i klubben og spille over for Frese i trening. Det er uvurderlig trening for en ung spiller. Sånn for meg så jeg forventer jo ikke å gå inn og spille alt for mye nå i starten, men det er jo mest prøve å utvikle meg selv, og så pushe på så hardt som mulig i trening egentlig. Og så prøve å bevise at jeg skal inn og spille mer og mer.